Hvis du begynte på torvet nede og telte oppover, 1, 2, 3, 4, når du kom her ut på Tveiten, så kom vi var nummer 12. Hvis du begynner nå på torvet i byen i dag og teller oppover og kommer hit, så kommer du til 1. Vi er ikke flere. Ja, men det med hvor vanskelig det har blitt, da. Men jeg tror også på en måte det handler mønstret til folk. Det er jo der hele greia ligger. Vi har blitt, ja, men også at vi har blitt mer og mer nettbasert, liksom, og da kanskje også mer prisbevisst, men ikke så veldig bevisst. Velkommen inn til det aller helligste. Og da måtte vi finne på et eller annet som vi kunne leve av, rett og slett. Og da var det, hva er det alle andre ikke gjør? Sigarer, det er det veldig få som driver med på et profesjonelt nivå. Både når det gjelder oppbevaring og kunnskap og sortiment. Det er jo et paradoks da. Tobakk, som myndighetene vil til livs og forbi, det er det som bidrar til at jeg kan overleve som kioskeier.